jeg synes at klima er den viktigste saken vi har nå, eller? Ja. Ok, er vi klare? Ja, ok. Hvorfor er du her i dag? Jeg er her, for jeg mener at klima er ekstremt viktig, og spesielt nå rett foran valget. Jeg vil at folk, og spesielt voksne, skal skjønne at vi unge bryr oss. Vi er for å støtte vår tids egentlig aller viktigste sak, og det er veldig viktig for meg i hvert fall å føle at jeg gjør noe for saken, ikke bare snakke om det, men også gjøre noe konkret. På den skolen du går på, snakker dere noe om klimaendringer og sånt i partiet? Jeg føler at vi snakker litt om det, men ikke nok. Vi diskuterer veldig mye klima, eller ikke veldig mye, men vi kan finne på å diskutere klima, men vi har liksom aldri fått noe oppmuntring til å problemløsning, eller lære om problemløsning av klimaproblemet vårt. På skolen vår så har de ikke blitt noen ting. De har ikke liksom hørt når læreren har snakket om det eller blitt seg. Og heller ikke hørt på Lene når vi har prøvd å snakke om det. På min skole så har vi snakket om det halvveis. Vi prøver å snakke om det og ta det opp på elevrådet og sånt, men det blir ikke gjort noe med det. Det blir bare, vi får bare et klapp på ryggen og at vi er flinke, og så skjer det. Jeg tror at vi diskuterer det er på vårt engasjement, og ikke på lærernes eller skolens engasjement. Vår skole har liksom gjort en del tiltak for å bli mer miljøvennlig. Kuttet ut mye papirer, legget ned på internett. Da de delte ut mat andre skoledag, så var det vegetarburgere. Vi har flaskeinnsamlere og prøver å holde det ganske miljøbevisst hele skolen. Men det er ikke noe sånn konkret om... Vi har ikke noen timer eller noen foredrag om hva vi kan gjøre. Hadde ikke sosiale medier funnet, så tror ikke jeg at jeg hadde visst så mye om klimakrisen i det hele tatt. Jeg vil gjerne at lærere skal engasjere oss til å bry oss mer om ting som angår oss aktivt i hverdagen vår. I stedet for ting som er superdemotiverende å lære om på skolebenken. Når liksom vi har en jordklode vi skal redde. Altså for eksempel skolestreiker, det skulle vært noe skolen ville tatt oss med på, i stedet for å gi oss fravær og ikke karakter i et fag, fordi vi prøver å stå opp for kloden vår da. Jeg tror vi kunne hatt litt at det var tverrfaglig og ikke... jobbe litt tverrfaglig, ikke bare i naturfag. Og man kan ha flere, hvis det kommer ulike organisasjoner og sånn til skolen og holder foredrag for eksempel, så kan jo man få vite litt om hva de driver med og sånn der. Og kanskje fagdager eller dager der det kommer, fordi man har jo nå ved valget for eksempel, så kommer jo mange ungdomspartier, men at vi kan ha en sånn type dag bare med ungdomsorganisasjoner også. Skolen burde informere om når det skjer ting som er sterk, og støtte elevene, og også lære elevene hva de kan gjøre som et fellesskap, og hva man kan gjøre for at man kan få til utfordringene, og at det er mulig. I tillegg så burde vi lære mer om klimakrisen og hva det faktisk betyr, og kanskje bli mer lære elevene å bli med samfunnsbevisst. Ja, det er jo egentlig det samme jeg ville si.